Jeg heter Reidar Dahle, jobber ved Kompetansesenter Rus Vest Bergen. Dette innlegget skal handle om prosjektmandat, hvordan lykkes med prosjektarbeid. Min påstand er at hvis en gir seg flid og jobber ut et godt og detaljrikt som mulig prosjektmandat, så er sjansen større at en vil lykkes med prosjektarbeidet enn om en tar litt lett på det i starten. Det kan kanskje virke litt sånn teoretisk, kanskje virke litt tørt og litt kjedelig å skal utarbeide et slags dokument for prosjektmandat, men det er kjempeviktig at det blir gjort nøye. De fleste velger å organisere prosjektet utenfor selve linjeorganisasjonen som et eget objekt med eget prosjektnummer. Så gjør det litt lettere og både med tanke på rapportering opp mot direktorat og for å synliggjøre prosjektet. Og det blir lettere å gjøre at en kan måle eventuelle effekter av et prosjekt enn om en på en måte hadde allerede fra starten av bakt det inn i den daglige driften i organisasjonen i kommunen. Et prosjektmandat. Jeg sier at et prosjektmandat er på mange måter altså handlingsveilederen i selve prosjektet. For de som har fått midler fra Bufdir om tilskudd for systematisk identifikasjon, oppfølging av utsatte barn, så er jo blant annet et av kriteriene for måloppnåelse der at modell skal inneholde en handlingsveileder som beskriver veien fra bekymring til handling. Og veilederen skal beskrive ansvarsfordeling og samhandling på tvers av tjenester. Og som jeg sa i sted, så er et prosjektmandat det samme egentlig for selve prosjektet. En handlingsveileder som sier noe om ansvar, det sier noe om roller, og det sier noe om hvordan man skal samhandle på tvers av tjenestene i prosjektstyringen, i prosessen, i prosjektet. Altså, hva bør da et prosjektmandat inneholde? Ja, det bør inneholde bakgrunn. Hvorfor startet nettopp Vårås kommune opp med et prosjekt som omhandler enten om bedre tverrfaglig innsats eller om en annen modell. Men det handler i alle fall om hvordan man skal systematisere, identifisere og følge opp barn en er bekymret for. Jeg skal si noe om mål og forventet resultat, om organisering, hvordan vil vi organisere prosjektet. Jeg skal si noe om hovedaktiviteter og noe om milepæler, eller milepælsplan. Veldig greit å ha et budsjett. Kan også være greit å ha fokus på hva som er litt kritiske suksessfaktorer og risikofaktorer. Jeg må si noe om hvordan vi har tenkt å styre prosjektet, altså prosjektstyringen. Og så vil jeg komme her til slutt bare litt inn på det som går fra prosjekt, altså implementeringen, og prosjektet går fra å være et prosjekt over til daglig drift, altså videreføring inn i linjeorganisasjonen. Bakgrunn. Vi er et langstrakt land med mange forskjellige kommuner med kanskje forskjellige behov. Og bildet i en liten kommune kan være litt annerledes i forhold til hva som er bildet i en stor kommune. Men stort sett så er det de samme utfordringene en har, enten om man er en kommune på 1000 innbyggere eller man er en kommune på 40 000 innbyggere.
Så det er viktig å si noe om hvilken kunnskap vi har om vår egen kommune. Hvordan er ståa i kommunen blant barn og unge. Vi kan òg lete opp KOSTRA-tall, som òg vil gi et bilde av hvordan ståa er. Der kan vi finne tall om andel barn som har spesialundervisning. Vi kan finne om barnevernstiltak. Vi kan finne om sosialhjelpsmottakere. Vi kan òg se på folkehelseprofilen. Så sier jeg noe om ja, kan si folkehelsebildet i kommunen. Noe om levevaner, noe om helse, noe om sykdom, noe om skole. Lese og skrive og mestringsnivå på det. Man kan bruke ungdata hvis man har gjennomført ungdataundersøkelse i kommunen. Og det vil jeg jo tro at de fleste har gjort. Vi kan hente ut tall derifra. Hvordan ser det ut blant ungdomspopulasjonen akkurat hos oss? Brukerplan kan vi hente tall ifra. Brukerplan er en kartlegging av brukere, eller borgere, eller innbyggere, eller hvilket begrep man skal bruke, som mottar tjenester i kommunen, der man kartlegger psykiske og eller rusvansker eller rusproblem. Kan man også gå inn og se der, for eksempel, hvor mange av de som har rus og eller psykiske problem, og forhold til hvor mange som har både omsorg for barn og samvær med barn. De fleste kommuner som har eller som er BTI-kommuner, har gjennomført eller vil gjennomføre noe som vi kaller for en BTI-kartlegging. Og de som nå har mottatt da midler som går på tilskuddsmidlene for systematisk identifikasjon og oppfølging av utsatte barn, jeg vil tippe at svært mange av dem òg vil gjennomføre en sånn type kartlegging, som gir en temperaturmåling på tjeneste, samhandling mellom tjenester, kompetansenivå. Og det er jo en sjøloppfatning av hvilke kunnskap og ja, kan se kunnskapen har om ulike temaer. Det kan enten være om hvordan en snakker med barn, snakker med foreldre om litt vanskelige temaer. Det kan være om en har kjennskap og kunnskap om rutiner for samhandling. Så det er en rekke spørsmål en stiller, og så gir det da et bilde på hva en kan jobbe med for å øke både det som handler om den, kan si, tema- eller fagspesifikke kompetansen, og den kompetansen som skal skje mellom tjenestene. At man utvikler gode rutiner for samhandling, og at man har kjennskap til hverandre og utarbeider kanskje en felles kultur. Selvfølgelig er det viktig også å referere her til tildelingsbrevet fra Bufdir. Også referanser til ulike lovverk kan man ha, stortingsmeldinger, ulike rapporter, Helsetilsynets rapport for eksempel, 5 for 2009. NOU-en, Svikt og svik, fra 2017, og en ganske fersk en som kom vel nå i januar, som heter Det å reise vasker øynene, som er da en gjennomgang av 106 barnevernssaker. Så det er i hvert fall noe man kan ha med i et sånt bakgrunnsteppe, eller bakgrunnsbilde for hvorfor man har valgt å gå inn i dette prosjektet. En må si noe om mål og forventa resultat. Og da kan en skille mellom effektmål og resultatmål.
Effektmål, da er et framtidig, altså et ønske kommunen har med dette prosjektet. Hva er det vi vil oppnå med å jobbe med dette prosjektet? Vi skal beskrive en framtidig situasjon. Sånn er situasjonen hos oss nå, og sånn ønsker vi at situasjonen skal være om 2, 3, 4 eller kanskje 5 år. Og det mest kan du si naturlig er at man har et langsiktig perspektiv på dette her, for det er litt utopisk kanskje å tro at en skal gå i gang med et prosjekt og kunne måle effekt allerede etter et par år. Så men her skildrer litt om hvem er målgruppen for prosjektet vårt, og den innsatsen og de tiltakene og det vi utvikler i prosjektet, hva skal det være godt for? Til hva nytte? Og så er det et effektmål. Det er prosjekteier som skal eie effektmålet. Ansvar for målet blir nådd. Og prosjekteier vil ofte, jeg tenker i hvert fall så, bør være rådmann, eller kan kanskje også delegeres til kommunalsjef. Kommer litt tilbake igjen til akkurat da. Så innledningsvis så er effektmålet en skildring av langsiktige effektene, eller gevinsten for kommunen. Det er en ønske å realisere. Vi har gjort nytte av de resultatene man får for prosjektet. Og det er normalt at effektmålene blir nådd og målt etter at prosjektet er avsluttet. Ofte kanskje en god stund etter at prosjektet er avsluttet. Så må en prøve å ha effektmål så konkrete som mulig, slik at de kan være målbare. Og det er en utfordring. Jeg tenker det er en utfordring i kommunal sektor i forhold til det å skulle måle effekt av ulike tiltak en setter i verk i forhold til unger og ungdom. Det er ikke slik som i en bedrift som skal ha profitt eller øke markedsandel og sånne ting, så er det kanskje litt lettere å sette noen mål. Det er litt vanskeligere akkurat på dette feltet her i offentlig sektor. Resultatmål. Da er effektmålet, sa jeg, at prosjekteier som bør eie. Prosjektleier, tenker jeg, skal eie resultatmålene. Og resultatmålet skal skildre litt om hva som skal være oppnådd i løpet av prosjektets syklus. Vi har et annet ord for resultatmål kan kanskje være delmål. Kanskje nye rutiner, ny nettside, måte å gjøre ting på, utarbeide handlingsveiledere, som et ledd for å nå på en måte det effektmålet som vi ønsker å oppnå. Så resultatmål er ting som skjer og blir oppnådd i løpet av prosjektsyklusen. Og resultatmålene skal selvfølgelig bli utarbeidet med utgangspunkt i det effektmålet vi har satt opp. Igjen, resultatmål skal være konkrete og målbare. Og det er lettere å både definere og måle resultatmål enn det er for effektmål. Og jeg tenker de fleste kriteriene for måloppnåelse i forhold til dette rundskrivet som Bufdir har laget i sammenheng med tilskuddet for systematisk identifikasjon og oppfølging av utsatte barn, så er de fleste der resultatmål. uh,
Men som en erfaring både jeg har gjort i korus, kollegaer har gjort i korus, både i korus Bergen og andre korus, er jo gjerne at mange hopper på å utarbeide resultatmål før en ser på effektmålet. En er veldig opptatt av at en skal få synlige resultat kjapt. En er veldig ivrig med å, kan du si, lage produkt. En ønsker kanskje at en stafettlogg, en elektronisk stafettlogg, skal være oppe og gå kjapt. En ønsker å utarbeide ulike verktøy kjapt. Før en kanskje ser hva er det vi egentlig ønsker å oppnå i dette prosjektet. Hva er det skal være godt for? Hvordan skal vi nå inn til barn og unge? Hvordan skal vi bli flinkere og koble på føresettet? Hvordan skal vi greie å oppdage og hjelpe barn på en god måte, på en enda bedre måte enn det vi har gjort før? Hva skal til for at vi skal lykkes med det? Man begynner kanskje litt i feil ende, at man ønsker å utvikle produkt uten at alltid det er kanskje godt nok gjennomtenkt hvorfor man ønsker akkurat det produktet. Organisering. Prosjekteier. Rådmann. En prosjektleier. Så er det utvelgelsen av en prosjektleder, og det er jo alltid en utfordring i en kommune. Hvem skal være prosjektleder? Av og til er det sånn at noen blir utpekt. Av og til er det sånn at det er naturlig at det blir akkurat den som blir prosjektleder. Men man kan kanskje tenke seg litt om hvem man velger som prosjektleder. At den har han eller hun har tilstrekkelig kanskje legitimitet i organisasjonen. Og sitte såpass sentralt at han har god kunnskap og kjennskap om organisasjonen. Det som ofte blir involvert gjennom i starten, er jo barnehager kanskje, det er skolen, barnevern, PPT, helsetjenester. Sånn at det går an å tenke at en prosjektleder bør være en som har legitimitet akkurat i forhold til de tjenestene, de profesjonene. En prosjektgruppe blir ofte og er naturlig blir satt ned. Noen har valgt å kalle det for en pådrivergruppe. Jeg har en styringsgruppe som er på en måte ledelsen i prosjektet. Så er min liten kjepphest i dette er at en må ha mellomlederne, og her er det definert som eningsledere, at de må ha en sentral plass i prosjektet. Man kan gjerne gå i gang med et prosjekt og søke midler og tro dette er flott og bra. Men hvis ikke vi har eningsleierne, mellomlederne, de som har ansvar ute i eningene, med på laget, så fungerer de enten da som en dør lukker, eller motsatt da, som vi ønsker, en dør åpner. Så det er helt sentralt i prosjektarbeid. Det som også kan være lurt, er å ha referansegrupper, så kommer litt tilbake igjen til akkurat det. Prosjektgruppen skal sikre framdrift og faglig oppfølging av prosjektet. Og skal være de som har ansvaret for å sette ut i livet de oppgavene som styringsgruppen har vedtatt. Skal bidra til at de oppgavene, aktivitetene, tiltakene blir løst i samsvar med målene til prosjektet. Det er viktig her at ikke det er prosjektleder, som vi kanskje har sett, og jeg ser litt for mye av, at prosjektleder har en tendens til å kanskje stå litt for mye alene. Det blir litt for stort ansvar, byrde,
for at prosjektlederen skal fikse det meste. Slik bør det ikke og skal det ikke være. En bør ha et team rundt seg som jobber sammen. Sammen rundt planlegging, rundt organiseringer, koordineringer og gjennomføringer. Og kan si at prosjektlederen da fungerer da som en slags daglig leder. Og så må en være litt nøye på, tenker jeg, og tenke sammensetning av en prosjektgruppe. At en får med seg det som en selv tenker er nøkkelpersoner. At prosjektgruppen også ikke må være altfor stor. Så det bør en kanskje ha en kritisk vurdering på. Og så er det sånn at for å sikre at ikke prosjektmedarbeiderne da bare blir hva jeg kaller for møtedeltakere, at man møtes noen ganger i semesteret, så er det viktig at medlemmene har for framdriften sin del, får ansvar for et spesifikt arbeids- og ansvarsområde, at man har tydelige mandat. Det at alle som er i prosjektgruppen får en tydelig og klar rolle, at det på en måte gir nytte for seg, at ikke en bare møter for å møte, men at en da skisserer opp ulike eller spesifikke arbeids- og ansvarsområder som går fram av den tabellen her, for eksempel. Som jeg da bare understreker at dette er eksempel. Det er jo ikke sånn at dette er en fasit. Men jeg tenker det er mer tydelig og detaljrik sånne type mandat er. Dess større sjanse har en for å lukkes og treffe, kan du si, spot on på de tiltakene og på den implementeringer som skal skje ut i egningene. Sånn at ikke man er usikker på hva som skal gjøres og hvem som skal gjøre det. Her går det klart fram at hvert enkelt medlem har et spesifikt område som de har spesielt ansvar for. Og det samme for styringsgruppen, at de også får klare og tydelige mandat. Og styringsgruppen er et vedtaksorgan, og som må bestå av personer med vedtaksmyndighet. Og her er da prosjekteier som leier da styringsgruppen. Og styringsgruppen skal sørge for at BTI blir prioritert i organisasjonen. Og må gi prosjektgruppen og prosjektlederen de nødvendige fullmaktene for at de skal kunne gjennomføre prosjektet. Slik at de ikke hele tiden må springe fram og tilbake for å spørre om lov, for å bruke et sånt uttrykk. Og styremedlemmene, som da gjerne er kommunalsjefer, det er viktig at de er ambassadører i sine respektive deler i linjeorganisasjonen for prosjektet. At dette er noe som de har oppe på dagsordenen i sin del, ofte. Og her også, som dere ser, så er det greit å sette opp spesifikke arbeids- og ansvarsområder til medlemmene. Og så det som jeg ikke har nevnt, som noen har valgt i for eksempel prosjektgruppen, er at det er noen som har valgt der å ha med en brukerrepresentant, en med brukererfaring, som kan være en viktig innspillsfaktor i måten vi skal jobbe ut nye handlingsveiledere på, og kan gi gode innspill på hvordan en bør møte brukerne, enten det er barn eller voksne,
på en god og tjenlig måte. Og så kan man jo vurdere om en sånn brukerrepresentant skal være med på hvert møte, eller være med på deler av møtet. Det er jo en form en hver må finne ut av selv. Men det er viktig at man har brukerinvolvering og brukerrepresentanter i prosjektet, så man selv finner ut hvor det er mest tjenlig å gjøre seg nytte av det. Jeg nevnte i sted at mellomlederne, her da eningsledere, er en avgjørende faktor om en vil lykkes med et prosjekt eller ikke. Og hvis en vil ha gjennomført endringer, så må vi ha med eningslederen på laget. Jeg tenker her også er viktig å sette opp spesifikke arbeids- og ansvarsområder som de ulike eningslederne skal ha ansvar og fokusere på. Men dette må en selvfølgelig gjøre i lag med eningslederne. En må ikke sitte i prosjektgruppen og finne opp dette selv. Da blir det nok liten suksess. Så dette må eningslederne gjøre sammen med prosjektledelsen. Det som vi har sett er noe av utfordringer, er at prosjektgrupper utarbeider gode handlingsveiledere, de utarbeider gode rutiner, de har gode tankesett på hvordan og hvor lur ting blir gjennomført. Men kommunikasjonen mellom for eksempel en prosjektgruppe og eningslederne er ikke alltid tilstrekkelig god nok. Slik at en kan møte litt motstand der av og til, sånn at en er obs på det. Referansegruppe. Det handler om å få ulike og litt andre perspektiv og råd om tilnærminger og løsninger. Det går an å ha to ulike referansegrupper som vi ser på tabellen her, eller man kan ha en felles referansegruppe. Da kan man eventuelt velge om man vil dele opp, om man vil ha en referansegruppe som består av kan du si, brukermedvirkning, der man kan koble på FAU-er, barnehage, skole, elevråd, ulike brukere av diverse tjenester. Så kan man også eventuelt vurdere om man vil ha referansegrupper som er kan du si, fagtilknyttet. Om man vil spørre BUP om de vil være med i sånne referansegrupper, DPS-er, støttekontakter. Her er det på en måte dere selv som må finne ut og tenke hva og hvem som kan være aktuelle i slike referansegrupper. Så et lite tips, at det kan være greit å koble på så tidlig som mulig, ha en tett dialog med fagorganisasjonene i kommunen, og gjennom utdanningsforbundet, i hvert fall en som man bør gå i dialog med. Sånn at den som er leder for utdanningsforbundet i kommunen er tidlig involvert og informert om hva dette vil bety i praksis for lærerne, for eksempel. Slik at en kan unngå unødig støy ved senere høve. I prosjektmandat så bør man også si noe om skissere opp hovedaktiviteter og milepæler. Og milepæler er jo kanskje noe man en milepælsplan er jo kanskje noe man tror er sånne nymotens ord som kanskje har dukket opp i kjølevatten av New Public Management, men en milepæl, en milepælstein er jo noe som romerne lagt i sin tid når de lagt romerveiene. Og en milepælstein er da et merke på en distanse. Det sier noe om økta en har hatt. Det sier noe om en har kommet til en milepælstein, så var det på tide å ta og hvile litt. Så det handler om distanser.
Distans er jo også noe som er litt beskrivende for et prosjekt. Man går ulike distanser. Hovedaktiviteter. Før jeg da kommer til dette med milepælene tilbake til det, så skal jeg si noe om hovedaktivitetene i et prosjekt. Og her kan man jo sette opp et slags, i en tabellsform, et slags årshjul, der man sier noe om ulike aktiviteter, slags tiltak som man skal gjøre i løpet av et år, eller i løpet av prosjektperioden. Jeg trenger ikke si så mye mer om det. Dere ser her forslagene. Og her må jeg gjenta igjen at dette er da forslag og ikke noe fasit. En milepælsplan, det skal vise, det er liksom en stopppunkt. Da skal man vise hva som er oppnådd i løpet av prosjektet. Det er liksom ikke bare en aktivitet, men nå har vi fått gjort et stykke arbeid som vi på en måte kan sette et lite stopppunkt på og synliggjøre det i en milepæl. Ikke at vi skal nødvendigvis hvile, men vi skal i alle fall være fornøyd med at man har oppnådd ulike milepæler. Som for eksempel at man har godkjent prosjektmandatet, at man har gjennomført en tjenestekartlegging, at man har utarbeidet en handlingsveileder, eller at man har skrevet en samarbeidsavtale, for eksempel da med Corus. Så liksom de litt større tingene i prosjektet som er gjennomført kan synliggjøres i en milepæl. Jeg må si noe om budsjett og finansiering og synliggjøre det. Budsjettramme for prosjektet må gå fram selvfølgelig. Eksterne og interne finansieringskilder. Man har jo da søkt om midler på Bufdir eller Helsedirektoratet, så har man fått midler. Det er jo de eksterne. Kanskje man også har fått andre eksterne midler, som for eksempel fra Fylkesmannen. Og så kan man også synliggjøre midler en bruker selv. Og det er, selv om man får en 500 000 kroner, eller noen har jo da kanskje fått en million fra Bufdir, så er den innsatsen og finansieringen som man selv legger i da, betydelig større, vil jeg tro. Sånn at det går an å synliggjøre det også. At det er et inntrykk av at dette er på en måte kun eksterne midler som blir lagt inn i prosjektet. Og de midlene man får ekstern er jo da øremerkte midler, i alle fall de som kommer fra Bufdir. Ja. Så kan det være greit å si, skissere opp i alle fall, synliggjøre det, kritiske suksessfaktorer og kritiske risikofaktorer. Og kritiske suksessfaktorer er jo forhold som hvis man legger vekt på dem, spesielt underveis, så vil det medføre større sannsynlighet man vil lykkes med prosjektet. At det vil bli vellykka. Altså, det handler om å identifisere hva som er de viktigste faktorene for at målet skal bli nådd. Og i motsatt tilfelle, kritiske risikofaktorer her forkortet med KrF, må ikke blandes her med Kristelig Folkeparti. Og her er det å identifisere viktige forhold som kan påvirke de kritiske suksessfaktorene på en negativ måte. Identifisere de faktorene som kan opptre, som gjør at den ikke vil nå målene. Hvilken motstand er det vi kan rekne med å møte? Hvilket skjær er det vi kan rekne med å støte på? Det er viktig å være klar over dem, sånn at ikke de plutselig dukker opp. Prosjektstyring. Om det tenker jeg på
Blant annet hvordan en skal rapportere på i prosjektet. Vi finner gode, tjenlige måter å rapportere. Og hvor ofte en skal rapportere. Som et minimum, som eksempel, så bør man rapportere på framdrift etter en aktivitet og milepælsplan. Kvaliteten underveis i prosjektet må man rapportere på. Kritiske suksessfaktorer og risiko bør man rapportere på. Økonomien. Har vi styring på økonomien? Hvordan ser det ut? Det må vi rapportere på. Og så er spørsmålet, hvem er det som skal rapportere, og hvor? Prosjektleder rapporterer til prosjekteier og styringsgruppa. Og prosjekteier og til dels styringsgruppa rapporterer da til kommunestyret. Og så må man jo selvsagt òg rapportere til direktorat, de man har fått finansiering ifra. Kan du si, underveis rapportering er det kanskje naturlig at det er prosjektlederen som tar, men sånne årlige, mer sånne offisielle rapportering er det da prosjekteier som står for. Ja, bare sånn møtefrekvens når man har satt ned i prosjektgrupper, man har satt ned i styringsgrupper, eller man har andre typer møtefora der man skal jobbe med konkrete aktiviteter eller tiltak i prosjektet, så er det viktig å sette opp datoer for møte i løpet, for et helt år. Eller så blir det fort krøll. Skal ikke si så mye om implementering, for det har vi egne innlegg og foredrag for. Men jeg skal bare nevne i dette øyemed i forhold til å lage en godt prosjektmandat, så må man si noe også om implementering. Hvordan ønsker man å få implementert dette i organisasjonen? Og da bør en ha fokus på ulike faser i implementeringsarbeidet. Jeg skal bare nevne her det ganske fort. Så som sagt, egne innlegg som ligger ute, og alle som vil komme i nær fremtid, som går på implementering. Og da har jeg tatt utgangspunkt i en fasemodell som jeg har tatt etter Duncan Myers et al. 2012 her, og for så vidt også inspirert fra Dean Fixen et al. 2005. Man kan si at en implementeringsmodell, en fasemodell, har en innleying, en initieringsfase som vi kalles for fase 1, der vi sier noe om hvorfor. Og her har jeg bare satt opp systematisk identifikasjon, oppfølging av utsatte barn. Her kan man sikkert bli enda mer tydeligere på hvorfor en velger dette prosjektet. En sier noe om hva. Her har jeg tatt eksempel for BTI. Det handler om tidlig identifisering, det handler om bedre samhandling, og det handler om involvering av barnet og føresette. Som er noe om målene vi har i prosjektet vårt. To. Fase 2 handler om organisering og planlegging. Og da snakker vi mer om hvem er det som skal involvere oss, og hvordan skal vi gjøre dette her. Jeg går ikke gjennom alle disse kulepunktene. Kan en se og studere mer nøye sjøl. Og dette kaller vi gjerne for en noen førebuende, da, eller for implementeringsstruktur. Fase 3, da vi kanskje er over i en sånn utprøvingsfase, der vi skal teste ut alle de gode tankene og ideene. Og da snakker vi litt om hvordan igjen, altså hvordan dette blir gjennomført. Her handler det om å få ut kunnskap, det handler om trening, det handler om å lære av den erfaringen en gjør. Nå er vi i en implementeringsprosess. Fase 4, som handler om spredning, vedlikehold og videreføring.
Her er det også igjen hvordan du skal trene, du skal ha fokus på kunnskap, du skal gi handlingskompetansen ute til, helt ut til ytterste ledd. Og her er vi i en fase der man skal gå ifra fra kanskje for prosjekt og øve i vanlig organisering eller i daglig drift. Hvordan sikre en god overgang fra prosjekt til daglig drift? Og det tenker jeg er kjempeviktig å ha fokus på allerede når en starter opp prosjekt, så må man tenke langsiktig. Hva skjer den dagen når ikke vi har mer midler fra direktoratet for eksempel? Hva skjer da? Sånn at dette ikke kommer som julekveld på kjæringa. Vel, da håper jeg at dere har fått et litt mer innblikk i hvordan et prosjektmandat kan jobbes med. Jeg tenker at et prosjektmandat er kjempeviktig, og ønsker dere lykke til med deres prosjekt. Og så kan jeg jo da anbefale denne boka her, prosjekthåndboka, som er en verktøykasse for kreative team. Så da takker jeg for at dere har sett på.